Kjære alle sammen, med grønn industri skal landet bygges. Vi har to store oppgaver foran oss. Vi skal både gjøre Norge til et lavutslippssamfunn, og vi skal skape nye, grønne, lønnsomme arbeidsplasser på fastlandet, som kan kompensere for nedgangen i aktiviteten og investeringene på sokkelen. Og jeg helt sikker på at vi kan gjøre begge deler, men det krever at vi evner å tenke stort, bruke kreativiteten vår, ta mer risiko, og så trenger vi å takte opp og få et bedre samspill mellom offentlige og private krefter. Ja, vi trenger faktisk en mer aktiv og offensiv næringspolitikk. Vestre er en av Europas mest fremgangsrike produsenter av bymøbler, og vår visjon er å skape demokratiske møtesteder der folk kommer sammen på tvers av sosial bakgrunn, kulturell bakgrunn, økonomisk bakgrunn og på tvers av alder. Dette gjør vi mange steder i verden, som her på Aker Brygge i Oslo, eller her på Times Square i New York. Vestre samarbeider med 30-talls norske møbel- og industridesignere og har mottatt en lang rekke designutmerkelser. Vi har all vår produksjon i Skandinavia basert på 100% fornybar energi, kortreiste og miljøvennlige materialer, og vi lager produkter som er nærmest umulig å ødelegge, og derfor så tør vi å levere det med livstidsgaranti og 15-årsgaranti på lakk og treverk. Vi er et selskap som vokser med 20% i året. Vi har økt eksportandelen vår med 40% på 3 år. Vi er kompromissløse på kvalitet, har all produksjon i Skandinavia. Vi er ikke spesielt dyre, ikke spesielt billige, men likevel klarer vi å levere en resultatgrad på minst 10% i året. Og det, mine venner, beviser at det er mulig å bygge lønnsom fastlandsindustri i Skandinavia hvis vi lager produkter som verden vil ha. Det er jeg sikker på vi kan få til. Og de stolene og bordene som dere så her på Times Square, de er produsert på Jæren i et miljø som stort sett har drevet med offshore leverandørindustri. Og de som sitter på stolene, de vet ikke hvem Johan Sverdrup er. Ikke at det er parlamentarismens far, ikke at det er et av de største feltene på norsk sokkel. Men vi vet at stolene på Times Square, de er robotsveiset med samme maskiner som har gjort offshore-installasjonene på Johan Sverdrup. Og de er overflatebehandlet med samme teknologi som vi bruker for å sikre at konstruksjonene våre i Nordsjøen ikke ruster. Og det mener jeg er et godt eksempel på omstilling og på hvordan vi kan bruke eksisterende teknologi innen helt nye områder. Hvem skulle trodd at vi kunne bruke offshore-kompetanse på å møblere Times Square? Ja, det hadde i hvert fall ikke jeg trodd. For noen år siden så var det Nobelprisvinner i økonomi som skrev at det eneste samfunnsansvaret selskaper har, det er å øke sin fortjeneste, og de som mener noe annet er marionetter av intellektuelle krefter som vil undergrave det frie samfunn. Sitat slutt, det var voldsomme ord for pengene. Og i mange år så er det jo dessverre det som har vært den rådende oppfatningen, at så lenge selskapene tenker kortsiktig profitt, så får alle andre der ute ta seg av de globale problemene, for det angår ikke oss i næringslivet. Vi mener at sånn kan vi ikke lenger tenke. Dette er umoderne, dette er avleggs, det nytter ikke. Og det er mange som snakker i dag om trippel bunnlinje. I Vestre sier vi det så enkelt som dette, at alle kan redde verden litt. Og det betyr at ingen kan gjøre alt, men alle kan faktisk gjøre noe for å redusere sine negative avtrykk og bidra til en positiv utvikling i verden. For 11 år siden ble vi første møbelprodusent med i initiativ for etisk handel. Det er snart 10 år siden fabrikken vår ble karbonnøytral. Og for 2 år siden lanserte vi verdens første svanemerkede bybenk, og nå har vi et mål om å bli verdens mest bærekraftige bymøbelprodusent, og derfor har vi integrert 9 av FNs 17 bærekraftsmål i vår forretningsfilosofi. Jeg skal vise dere noen eksempler som jeg håper kan være til inspirasjon. Vi mener at kunnskap trumfer alt, og kunnskap er en forutsetning for å bygge klimavennlige samfunn, og fortsatt er det 60 millioner barn i verden som ikke har tilgang til utdanning, og derfor samarbeider vi med UNICEF om å gi 3500 barn i året tilgang til skole. Og så er det noen som tenker at det var da ikke så mye, når det er 60 millioner barn som ikke har utdanning. Men da ber dere gange 3500 med NHO sine 25 000 medlemsbedrifter, og så får dere resultatet selv. Ingen kan gjøre alt, men alle kan gjøre noe. Tenk hva det hadde betydd hvis alle hadde gjort dette. Vi har allerede 100% fornybar energi i vår produksjon. Vi har sagt at innen 2025 skal vi være selvforsynt med egenprodusert fornybar energi, og vi skal ha kraftoverskudd som vi kan føre tilbake på kraftnettet. Og i fjor så åpnet vi vårt første solcellanlegg sammen med Otovo. Det betyr at på solfylte dager så er vi allerede selvforsynt med fornybar energi fra sola, og er da i ferd med å bli både en møbelprodusent og en kraftprodusent, fordi vi vil bidra til å øke fornybarandelen i kraftnettet.
Vi tror at alle mennesker kan bidra, og derfor så tilbyr vi arbeidstrening til mennesker med hull i CV-en, for eksempel som her, ved likeholdsteamet vårt, et prosjekt sammen med Kirkens Bymisjon, reiser rundt på elektrisk transportsykkel og shiner opp møbler slik at de ser fabrikkene ut etterpå. Et bra tiltak som både får folk inn i arbeid, men som også bidrar til å forlenge levetiden på produkter, og på den måten redusere energiforbruket gjennom at ting kan vare lenger. Vi tror at fremtiden elektrisk, og derfor så var vi en av de første producentene i Skandinavia som la inn ordre på Tesla Semi, verdens første elektriske lastebil som kan kjøre 80 mil. Og så det noen jeg pleier å si, det noen som sier at bærekraft, det så grått og kjedelig og sånn. Den kommer i mange farger. Og dere aner ikke hvor mye gøy det man kan kjøpe i navnet av bærekraft. Det bare å lete på internett, så finner dere masse kult dere kan kjøpe og redusere utslippene samtidig. Vi har tatt i bruk siste generasjons biodiesel, og vi skal ha null utslipp på alle våre interne transporter innen 2020. Helseforskjeller et stort problem i verden, derfor jobber vi med Leger uten grenser for å finansiere operasjonsstuer i felt, og vi skal nå se på prosjekter hvordan man kan erstatte dieselaggregater med fornybar energi, og derfor også gjøre noe bra for klima, samtidig som man reduserer helseforskjellene i verden. Vi jobber sammen med blant andre Young Sustainable Impact for å se på hvordan man kan lage smartere, mer energieffektive byer. Vi tilbyr allerede en rekke produkter med solceller, lademuligheter, trådløs internett og så videre for å ta byene inn i den moderne fremtiden, som det heter. Men vi tror også at fremtidens byer må ha pusterom der man kan være fri for teknologi, legge fra seg mobilen, bare være mennesker alene og sammen med andre, nyte natur, frisk luft og bare ha det godt. Alt kan ikke bare være tech. Vi kontinuerlig til kamp mot bruk- og kastsamfunnet, og vi har en nullvisjon som heter at vi skal lage null produkter som ikke kan ha evig levetid. Og det mulig gjennom å tenke sirkulære forretningsmodeller der vi tar ansvar for produktet gjennom hele levetiden. Og på den måten gir det nytt liv, tar det tilbake til fabrikken etter 20, 30, 40, kanskje 50 år når det begynner å bli slitent, shiner det opp igjen, sender det tilbake. På den måten kan vi ta vare på det mest energiintensive i produktet som stålet for fremtidige generasjoner, og på den måten redusere utslippene betraktelig. Og så lager vi reservedeler i hele produktets levetid. Hos oss går ingen produkter ut på dato, og det viktig fordi bruk- og kastsamfunnet hovedårsaken til at vi har en klimakrise. Vi har, som jeg sagt, vært karbonnøytral siden 2010. Vi slipper ut klimagasser tilsvarende 1700 personbiler i året. Det lite, og vi skal videre ned med reduksjon på 10% i året, noe som krevende når vi har et toppmoderne produksjonsanlegg basert på solenergi og basert på at all den varmen vi trenger og all den kjølingen vi trenger kommer fra berget under oss. Men jeg sikker på at vi får det til. Og helt til sist, vi bruker miljøsertifisert treverk fra det som sannsynligvis verdens mest bærekraftige skogbruk i Skandinavia. Vi har konsekvent valgt å ikke tilby tropisk tømmer fordi det et globalt miljøproblem med avhugging. Og vi jobber nå med å se på hvordan vi kan redusere de siste restene av metaller i impregneringsveskene, slik at denne produksjonen blir enda mer miljøvennlig. Og husk, da snakker vi allerede på et nivå som godt nok for svanemerket i dag. Så det ikke sånn at vi dårligere, men vi skal videre fortsatt. Og så jobber vi sammen med Sintef og andre i et spennende prosjekt og partnerskap for å se på hvordan vi kan bruke resirkulert havplast inn i møbelproduksjonen vår, og på den måten skape en verdikjede som gjør at det blir lønnsomt å samle inn denne plasten. Så, hva betyr dette? Jo, det betyr at alle vi i næringslivet kan velge hver dag. Vi kan velge å gå den bærekraftige veien eller ikke. Vi kan velge hvilken energi vi bruker, vi kan velge hvilke materialer vi bruker, vi kan velge hvor lange produktene våre skal leve. Det valg vi tar. Vi kan velge å høre på Friedman, eller vi kan velge å høre på de som sier at også næringslivet må tenke langsiktig, bry seg om omgivelsene sine, og at det noe som større enn kortsiktig profitt. Punkt 2. La oss bruke disse fantastiske mulighetene vi har i dette landet til å skape nye grønne industriarbeidsplasser. Vi har ren energi, vi har sannsynligvis verdens grønneste råvarer rett utenfor fabrikkdørene våre. Vi har den norske modellen med omstilling, innovasjon, kreativitet, medarbeiderdrevet innovasjon. Ja, vi har egentlig alt det vi trenger for å reindustrialisere dette landet, men da må vi våge å tenke stort. Vi må satse der vi kan bli best, og så må vi være stolte av det. For det nemlig sånn, folkens, at det nytter ikke å si at det typisk norsk å være god, hvis ikke vi har selvtillit nok til å fortelle det til verden der ute, hva vi kan klare å skape og få til i Norge, og hvordan vi faktisk utgjør en positiv forskjell.
Nummer tre, jeg mener vi trenger en mye mer offensiv næringspolitikk. Vi snakker om risiko, vi snakker om offentlig kapital. Vi har diskutert nå å bygge flytende havvind I minst 10 år. Hvorfor gjør vi det ikke? Alle vet at potensialet enormt stort. Ja, Enova peker jo faktisk på at potensialet kan være 100 ganger så stort som fossekraften vår, men det for dyrt. Teknologien må kommersialiseres for å få ned prisene. Og hvem andre enn det offentlige gjennom kapital kan lede et sånt prosjekt? Så I stedet for å tenke og diskutere, gå på seminar, så bør myndighetene snarest utlyse og si vi skal bygge verdens største kommersielle anlegg for flytende havvind. Det skal ligge I Norge, og staten tar halve regningen for det. Det har vi råd til, mine venner. Vi bruker minst 5 milliarder kroner I året på å subsidiere elbiler. Og det japansk og amerikansk industri først og fremst. 5 milliarder kroner I året. La oss bruke minst like mye penger på å subsidiere vår egen fornybare industri, som kan skape 10 000-vis av nye arbeidsplasser, store eksportinntekter og bidra positivt inn I det grønne skiftet. Dette ikke noe å tenke på. Vi må gjennomføre det. Vi trenger handling nå hvis vi skal få det til. Og helt til slutt så handler det om global solidaritet. Hvis alle norske selskaper hadde gitt en tiende av overskuddene våre til å være med på dugnaden der og finansiere FNs bærekraftsmål, ja, da hadde hele næringslivet bidratt til å matche det norske bistandsbudsjettet 2 ganger. Hvis vi bare hadde gitt 1% av overskuddene våre til bærekraftstiltak, så hadde det vært mer enn hele den norske innsatsen for bistand for utdanning og opprydding av verdens hav. Derfor så vil jeg oppfordre flere til å gjøre som Vestre gjør, nemlig å sette 10% av overskuddet hvert år til den dugnaden det å utrydde fattigdom, bekjempe klimaendringene og stanse forskjeller innen år 2030. Så helt til slutt, vi har store muligheter. Det vår tur. Nå må vi gripe mulighetene, fortelle verden hva vi kan få til med vår grønne industri, hvordan vi kan utgjøre en forskjell. Jeg sikker på at vi kan reindustrialisere dette landet fra øst til vest, fra sør til nord, og samtidig bidra til å løse klimaendringene og gjøre Norge til et reelt utslippsfritt samfunn, et lavutslippssamfunn, senest innen 2050. Takk for oppmerksomheten, og lykke til videre på reisen.